Vi har et uttrykk i kirken som ofte blir misforstått. Fordi det høres litt negativt ut, og det er du må holde ut i enden. Og da høres det ut som det er et offer å holde ut når det gjelder evangeliet. Men det er ikke det det er ment. Men det er på samme måte som på idrettsbanen, at du kan ikke stoppe midt i løpet, og får du jo ikke noe seier. Så det er det det menes. Altså du må gå og løpe ut. Fordi hvis du gir opp på midten, så har du kastet bort all den treningen du har gjort, og du har kastet bort den tiden du løp, fordi du ikke holdt ut i enden, fordi du ikke fortsatte løpet ditt. Og der i enden, det er jo der i mål, når du kommer i mål, det er jo da gleden og seieren kommer. Så det er for å oppleve den gleden det er å seire i evangeliet, at du skal holde ut i enden. Ikke fordi at du skal ha en masse lidelser, ikke sant? Så når du studerer evangeliet hver dag, så er det lettere og lettere å holde seg til evangeliet og til Guds lov. På samme måte som når du trener hver dag på løp, sånn som Ingebrettsens brødrene. Når du trener hver dag, så er det lettere å fortsette å trene. Og når du da kommer på banen, så vil det være helt idiotisk å stoppe midt i løpet og si, nei, nå gidder jeg ikke mer. Så hold ut i enden, så kommer seieren, og så kommer gleden. Og så kommer forståelsen av hele løpet, kommer etter hvert som du får erfaring. Og når du får erfaring, da vil det si at du blir opplyst innenfra. Du forstår hvorfor du er med på løpet. Fordi du er en Guds sønn, og du skal bli lik Gud selv. Derfor må du holde ut i enden, fordi belønningen kommer når du har kommet i mål. Du må ikke gi opp. Nei. Du må lese Skriften og fortsette å gjøre sitt beste å holde budene. Det er helt riktig. Fortsette å utøve tro. Det kommer etter hvert. Troen blir sterkere desto mer ivrig du blir på å studere og lære. Fordi det er på samme måte igjen som når du begynner på skolen, og du skal lære et nytt språk. Så for eksempel du skal lære tysk, så er det en håpløs oppgave til å begynne med. Men etter hvert som du har studert språket, så begynner du å merke at du kan formulere ordene, og så reiser du til Tyskland, og så kan du snakke med en tysker, og så oppdager du at så gøy det var å kunne kommunisere på hans språk. Men hvis du hadde gitt opp underveis, så hadde du jo ikke fått den opplevelsen da. Sånn er det også med evangeliet. Vi må holde ut, og vi må ikke gi opp. Det å gi opp, det er en tapssituasjon. Og det er ikke guddommelig. Guddommelig, det er å holde ut til du når målet. Så samle på alle de små seirene du får. I denne uken har jeg studert hver dag. Flott! Kjempeflott! Så fortsetter jeg neste uke. Denne uken har jeg også studert hver dag. Kjempefint! Hva føler du? Jo, nå de 14 dagene her har jeg vært i mye bedre humør enn jeg har vært før. Hvorfor? Fordi Guds ånd er hos deg. Fordi du har vært lydig. Og det er det Herren snakket om i disse versene i Johannes evangeliet, 17. kapittel. Jeg har gjort det som du har bedt meg om. La meg nå få komme tilbake til deg og motta den herlighet jeg hadde hos deg før verden var til. Fordi slik er det at når du nå har fått evangeliet, så er det fordi den innsatsen du gjorde i forutvelgelsen. La ikke det løpet, som var mye lenger enn det vi har her, la det være bortkastet. I forutvelgelsen levde du i 100 000 år og var trofast.
Så fikk du belønning. Du fikk lov til å komme ned på jorden her og få et eget legeme. Nå må du fortsette løpet til enden.